Jeg heter Kurt Robin og en helt vanlig mann. Nei, jeg så jo den konkurransen på nettet. Jeg kjenner jo noen personer som absolutt kunne fortjent en middag, og han er jo en kjernekar, rett og slett. Fantastisk idé å komme på noe sånt. For det er jo noe som er veldig positivt, og Gilde gjør jo en superstunt med det her. Vi blir for mett. Men det er derfor du skal ha flere sånne, for å trene litt. Ja, på en oppvarming, sier du. Ja.